De bruker samme ideen i sitt system, med sånn tagger inni en fri journal. Det er de som lager sykesystem på så å si hele Norge. Han er ekstudenten min, han er leder av det her firmaet. Så HTML ble laget ved CERN i 1991, som vi snakket om før. Amerikanerne fløy over at de ikke klarte å lage det her, men vi gjorde det. Og det viser kanskje poenget med å ha forskningsstiftelser der folk gjør det de har lyst til å gjøre. For det var ikke en del av et forskningsprosjekt her, det var bare noe han fant ut. Og hans idé var, vi på CERN, vi produserer mange vitenskapelige dokumenter, vitenskapelige artikler. De artiklene refererer til andre artikler. I dag er de referansene på papir. Vi vil ha de referansene dynamisk, så du bare kan klikke på dem og komme frem til den andre artikken. Det var hans idé. Men så jeg han fort at det hadde implikasjoner langt utover CERN. Det er enkelt, fleksibelt og kan brukes nesten som et blankt ark. Beskriver layout, linkmulighetene er sentral, og sånn er det vi setter det opp i taggen. Her er en A, det er en link-tag. Her er adressen, i mitt tilfelle er http, www.uib.no, index.html, så en fil. Og UiB her, dette vises på websiden, dette er skjult, men når du klikker på den, så henter du frem den filen, det er det. Når du klikker på linken som vises som UiB, vil browseren utføre en get-kommando, en hente-kommando, for få siden. Så går browseren ut på nettet og sier, du, jeg trenger den siden her. Og den er entydig adressert, for det er en entydig adresse, og her har vi et entydig fil nå. Så HTML er veldig enkelt, men det er da språkets store styrke. Det kan programmeres av mennesker, eller dataprogrammer. Stort sett i dag blir HTML-sider laget av dataprogram. Når du går inn på SAS og skal finne fly mellom Molde og Oslo, for en liste av fly, så er den laget av en datamaskin. Det er en HTML-side, men laget av en datamaskin. Vi har ViewSource. Det var en veldig viktig kommando i starten, for da kunne du se hvordan andre websider var laget, og så kunne du stjele ideer fra andre. For ViewSource ga deg HTML-koden bak en webside. Altså hvis vi... Ja, nå har vi ikke en spesialside her. Nå må jeg gå der. Men der, skal vi se hvor ligger views. Nei, vi finner ikke det på denne her IN9-en her, hvor er view source henne. Ikke der heller. Nei, men det... Der, ja. Yes. Hva ser vi her? Her er det HTML innimellom, og så er det et skript for resten. Her for eksempel TD. Her har vi laget da en tabell. Og så står det vel noe i HTML i begynnelsen her. Doctype, hva slags type det her er. HTML. Her har vi en HTML-setning. Men innimellom her så er det altså skript. Og så denne siden er programmert, og det er fordi at da kan du gjøre litt mer avanserte ting. Men vi kan se på en mye enklere side, som ikke har så mye skript. Det er litt flaut at for å finne IBE110, så må jeg gå via Google. Her ser vi, denne er mye mer HTML. Head starter vi med, det er hodet på HTML-siden. Og her står title, som jeg sa, mellom en tag,
så titlet IB110 informasjonsteknologi. Her avslutter head, som har sånne ting som titel og litt andre ting, og her begynner selve siden, body kaller vi den. Her har vi P, starter et avsnitt A, der har vi en referanse til HIMOLDE nå. Vi har et logo, så ideen er at på den siden er et logo, trykker du på logoet her, så kommer du til Høgskolen i Molde. Headingen, IB100 informasjonsteknologi, det er den headingen der. Nytt avsnitt, og så kan du si at det skal holdes til venstre. Da står det faglærer, bla bla bla, der. Men det er egentlig den referansen, så klikker jeg på den, så kommer jeg dit. Samme her med hjelpelærer. P, avsnitt, bla bla bla, de sender øvingene der, og så videre, så er det mye tekst nede. Og så er det en ren HTML-side, ingen skript. Vi skal snakke litt om skript senere. Ja. Det her er disse punktene her nede. Disse punktene her. Så her er en HTML-side. Forelesning for eksempel. Her er vi nå. Link. Teksten står her. Kapittel 26. Da klikker du på den, så kommer du dit. Denne siden oppdaterer jeg direkte sånn som jeg i HTML. Veldig enkelt. Og fleksibelt. Men vi skal snakke litt om skript, fordi at moderne sider skal ha større fleksibilitet, og derfor har du skript. Et viktig poeng med HTML er at de ignorerer feil. Her er et eksempel fra en kursside. Her skruer jeg av feil skrift. Setter på B, feil skrift her. Skruer du av her, skruer du av en ekstra gang her. Unødvendig, din feil blir ignorert. Fordelen med at HTML ignorerer feil, det er det at hva hvis det kommer nye sånne tagger, og du har en gammel HTML-versjon, en gammel browser, da gjør det ingenting, den bare ignorerer det. Så alt som han ikke forstår, ignorerer han. Så det blir robust. Det går an fordi at HTML skal leses av mennesker. Hvis det skulle leses av maskiner, så kunne ikke vi tillate det. For det kunne hende at den misforståelsen her fører til noe katastrofalt. At en konto blir slettet, at en bedrift får 10 000 ordre i stedet for 2 ordre, og så videre. Men siden det her bare snakker om layout, siden det bare skal presenteres for mennesker, så har de valgt en løsning der de sier at noe vi ikke forstår, så ignorerer vi det. Hvis jeg hadde glemt å skru av bold skrift, så ville han skrudd av nedi her likevel, for eksempel når jeg begynte på en overskrift. Så det vil han også fikse. Så de forsøker å tilpasse den HTML-koden til det de mener brukeren trenger. XML derimot, det er laget for å leses av maskiner. Så den er strukturert, og her er det ikke snakk om layout som det viktigste. En ordre starter her, slutter her. Ordrenummer 1, 2, 3, 4, 5, slutter her. Fra navn på et firma til navn på et firma. Dato, ordrelinje, produkt, ID, antall bestilt. Så kan du få sett nedover sånn at du lager 1000 ordrelinjer. Hvis det er en eneste feil her, så får du feilmelding og man gjør ingenting. Hvorfor det? Jo, for feil kunne kanskje medført at du fikk 1, 2, 3, 4, 5 produkter i stedet for 100 produkter. Så man tar ikke risikoen på å akseptere feil. Det er akkurat som når vi lager programmer. Hvis du glemmer et komma i Visual Basic-program, så får du en feilmelding, og programmet vil ikke bli kjørt. Så HTML beskriver layout, XML beskriver strukturen. Her kan vi legge grunnlag for formalisert dataføring. Men XML er bare verktøyet. Disse taggene her, order, slash order, order number, og så videre, må du lage selv. Eller du må basere det på en standard som andre har laget. Så
XML er bare verktøyet, HTML er verktøyet og produktet. Men de har helt forskjellige formål. Ok, kapittel 29. Det står mye mer om det her i kapittel 28, men vi tar det her raskt. Kapittel 29 snakker om protokoller. Og det understøtter kommunikasjon, og det er kanskje noe av det viktigste i modern databehandling. Altså, én ting er maskinen som står og arbeider alene, men det her blir først. Det store kvantespranget er når din PC kan kobles til resten av verden. For da får du tilgang på data, og du kan sende ting til andre. Og du kan utføre oppgaver der mot sentrale systemer. Så nett er viktig. For å sende ting, så må vi ha en protokoll, en annen prosedyre, for hvordan vi sender data på nettet. Og det som vi ofte vil, vi vil kontrollere at avsenderen er den han sier han er. At bare mottakeren får data. At alle data kommer frem. At data kommer frem akkurat sånn som de er sendt. Og det kommer frem innen rimelig tid. Det er klart, når vi sender penger på nett, når vi sender ordrer på nett, så forstår vi at dette her blir viktig. Det er klart, vi trenger protokoller selv om vi ikke har datamaskinen. Telefonsamtalen, når vi tar telefonen, sier vi hallo. Og den i andre enden vil vanligvis presentere seg. Ikke alltid nødvendig i dag når vi har nummerlesere, så vi vet hvem som har ringt. Vi vil se samtalen over. Vil du skape forbedring neste gang noen ringer til deg, så ta telefonen og ikke si noe. Da har du brutt en implisitt protokoll. Da forvirrer du personen i andre enden. Hvis vi har sånne billige walkie-talkie-radioer som ikke kan snakke to personer samtidig, så må vi hele tiden si over, det betyr at nå er jeg ferdig, nå kan du snakke. Og over og ut, sier vi for å si at nå er samtalen avsluttet. Så vi legger på O for å styre samtalen. Det trenger ikke vi en telefonsamtale der begge to kan snakke samtidig. Men du ser du av og til forvirret i en telefonsamtale, du snakker med folk langt borte. Du ringer USA. Hvis du er heldig, så får du en landlinje, altså en sånn sjøkabel. Og da er tidsforsinkelsen bare noen tidels sekund. Men hvis du er heldig, så får du en satellittforbindelse. Men den går langt, langt opp dit og ned igjen, og da kan forsinkelsen være 1,5 sekund. Og det gjør at du egentlig, etter å ha sagt noe, så må du ta pause hele tiden. For vanligvis oppfatter vi en pause som at nå skal den andre begynne å snakke. En kort pause. Men da får vi til at vi begynner å snakke samtidig, begge to. Så da får du en samtale med delay, og den er litt krevende å holde i gang. Telefon i gamle dager. Da var det en ledning hjemme fra deg til sentralen. Og så skulle du snakke med butikken. Så var det noen som koblet en ledning fra din telefon til butikkens telefon. Da hadde du en linjeswitch i et nett. Du hadde en fysisk linje fra din telefon til butikkens telefon. Og hvis butikken var et annet land, så var det en fysisk linje hele veien. Det er et linjeswitchet nett. Men i dag så bruker ikke vi det. Vi har pakkeswitchet nett. Så om du ringer noen, så er det lagt opp en forbindelse, men den er ikke bare for deg. Det som da skjer, er at enten du ringer eller har datatrafikk. Her sitter du, sentral. Her kan det være noen linjer i systemet videre helt frem til mottakeren. Så illustrerer det her med data. Det du skriver blir sendt som pakker av fast størrelse her. Pakkene kan ta forskjellig vei gjennom systemet. Denne første her, den kan gå den veien, og den andre her kan gå den veien. Så en eller annen gang kommer pakkene frem hit, kanskje i motsatt rekkefølge. Da blir de sortert, og så blir de sendt inn hit i riktig rekkefølge. Sorteringen skjer nok kanskje i sentralen her, slik at de kommer rett vei. Ideen er at dette går så hurtig, at pakkene kommer så fort at du ikke merker forskjell på et linjeswitchet og et pakkeswitchet nett. Telefonsamtaler går på samme måte. De deler opp det du sier i små biter, sender det av gårde, og så blir det sortert
i andre enden, og så kommer det frem som forståelig tale helt her borte. Så pakkene blir nummerert og sendt av gårde. Hva skjer hvis en pakke forsvinner? Vel, hvis det er en telefonsamtale, så sier det ok, that's that. Du vil kanskje merke det som et litt utydelig ord, en bitte liten del av at ord forsvinner, litt støy på linjen, det er det eneste. I verste fall må du si hva sa du, og så må vedkommende si det en gang til. Hvis det var dataføring, hvis du er midt inne i en fil og mister en pakke, så er det kritisk. Og en fil er uleselig uten den pakken. Men da finner systemet her ut at vi mangler pakke nummer 27, så sender de beskjed tilbake at du må sende 27 på nytt. Og så legges den inn på riktig plass, og du får hele filen. Så hvis det er brudd i linjen eller andre ting, så kan du sende om igjen de pakkene som ikke kom frem. Hvis du får brudd her, så kan du sende alt denne veien. Men ofte sendes pakkene flere forskjellige steder, avhengig av hvor det er ledig kapasitet i nettet. Så fordelen med pakkeswitch er at alle pakkene er ikke store. Forskjellig mange pakker, men mange er ikke noe problem. Veldig enkle protokoller. Du utnytter nettet bedre, og ikke minst det blir veldig robust for feil i nettet. Og som sagt, hvis noe skjer feil, så sender ikke om igjen hele filen, eller hele bildet, eller hele teksten. Du sender om igjen bare den pakken som manglet. Så fra at alt var linjeswitchet før, er så å si alt pakkeswitchet i dag. Veldig effektivt. Internett, hva er det for noe? Jo, det er en standard. Det er masse teknologi, men teknologien er på underliggende nivået. Internett er en standard. Og det viktigste her er den IP-protokollen, som er en adresseringsprotokoll. Det har alle adresser for 32 biter. Det gir 4 milliarder forskjellige adresser. Det trodde man skulle være mer enn nok når man laget det her på slutten av 60-tallet, begynnelsen av 70-tallet. Men i dag har det vist seg for lite. Så nå er den nye IP versjon 6, den bruker 128 biter. Som har tatt godt i. Problemet er jo selvfølgelig at en gang i tiden var det få datamaskiner. Og nå er det mange datamaskiner, men alle andre utstyr, sånn som en videokanon vil få en IP-adresse, et videokamera kan få en IP-adresse, et kamera der borte kan få en IP-adresse. Så plutselig vil alt vi omgir oss med ha IP-adresser. For da er det på nett, og da kan du kommunisere med det. Du presenterer det i en sånn punktnotasjon. Det er fordi den skal være litt mer lesbart enn de 32 bitene eller 128 bitene. Og for å gjøre det enda mer lesbart, så lager vi noe som heter domain. Og det er com, brukes for kommersielle institusjoner. EDU, forskning og undervisning. NO for Norge. Og for veledige organisasjoner. Men stort sett er det i USA det de bruker alle. Vi bruker det nå på både business, forskning, undervisning og for veledige organisasjoner i Norge. Så det er mer store land som USA som trenger den oppdelingen. Så vi sier for eksempel HIMOLDE nå. Det blir omgjort til en IP-adresse. Så systemet, underliggende systemet, opererer med IP-adresser. Men det finnes da noe som heter names servers, navneservere, der du går inn med navnet HIMOLDE nå, og så får du ut en IP-adresse. Så teknologien holder på med disse 32 bitene og 128 bitene, mens vi kan bruke litt mer forståelige begreper. Ja, så navneservere som konverterer fra navn til IP-adresse. Ok, så når det gjelder selve nettet, så gjør vi noe genialt. Men ikke så genialt, for vi gjør det nesten i all annen databehandling sammenheng også. Vi lager flere nivåer. Nederst har vi det fysiske nivået. Hva består det av? Jo, det består av linjer, telelinjer, fiberkabler, radiosamband, Bluetooth-samband, og så videre. Det ligger i bunn. Det tekniske, fysiske nettet. Det må jo da ha egenskaper til å overføre data, altså biter, nuller og enere. Så har vi en Network Access Protocol. Den kobler seg til det nettet der. Og styrer det underliggende nettet. Men det geniale her er at den kan lages uavhengig av hva slags medier vi bruker å sende dataen på. Om vi sender med trådløs,
på mobilnett, på VLAN-nett, med kabler, på fiber. Den der styrer det uansett. Så inngående her, så vet du ingenting om hvilket fysisk nett du skal bruke. Det er bare nederste biten her som må styre disse forskjellige fysiske nettene. Og det gjør jo at vi kan koble PC-en vår, plugge den inn i veggen, eller vi kan gå på et VLAN, eller på et mobilnett, og alt virker. Fordi at den håndterer det. Så over det har vi internettnivået, som holder orden på adresser og sånne ting på internett. Transportnivået, som klarer å overføre pakker. Og så har vi applikasjonsnivået på toppen. Her ligger web, e-post og masse annet. Dette transportlaget, de bruker en protokoll som heter TCP, og man skal ikke jobbe lenge med datanett før den TCP-forkortelsen kommer opp. Det står for Transmission Control Protocol, og det er en standard for å overføre pakker. Den håndterer alt det der, med internett som adressering. Så vi har en lagdeling, og hvis du skal lage en ny e-postprotokoll, så jobber du her oppe. Resten tar nivået seg av. Veldig smart måte å gjøre det på. Av høynivåprotokoller så har vi SMTP, Simple Mail Transfer Protocol. Den kom for lenge siden. Den er, som navnet sier, en enkel protokoll, og man trodde at den skulle erstattes med noe mer komplisert. Men så blir det slik at det nest beste er det bestes fiende. Den fungerer, den har en god del svakheter, men man har endt opp med den. Alle spådde om få år siden vil vi få en ny protokoll, men problemet er at den er brukt overalt, og det er krevende å lage noe nytt, og det virker. FTP for å overføre fildata. Store mengder data bruker med FTP. IMAP sender internettmeldinger. MIME, som gjør at vi kan sende vedlegg til e-post, Word-dokumenter, PDF-er og så videre. HTTP er en protokoll for å overføre websider, som vi snakket om før. Og SOAP er en protokoll for å overføre XML. Så alle disse her jobber på dette her applikasjonslaget. Og så bruker de den TCP-protokollen som ble laget en gang på tidlig på 80-tallet. Så TCP vet jo egentlig ingenting om det som er ovenfor. Ingen av de her vet noe om det som er ovenfor. Fysiske nivåer, det består av kabler og trådløse samband. Vi vet ingenting om det som er over. Og det er fordelig, for da kan vi legge på nye ting her uten å endre på dette. Det er det som er poenget. Så vi har en oppgavefordeling her. Vi skal sende en e-post. Ved e-postprogrammet bruker SMTP på høyest nivå. SMPT benytter IMAP. Det er andre protokoller også, men ofte brukes IMAP. Så den ordner meldingen, bruker IMAP på å sende den. Men IMAP kan ikke sende noe som helst, så det er da snakker med TCP, IP, og sier at du må sende denne meldingen til denne IP-adressen. De vil da bruke disse nettverkslagene for å få sendt pakkene, og nettverksprotokollet vil da snakke med det fysiske nettet, det trådløse nettet, fiberkabel, telefonkabel, sende på det. Så den lagdelingen gjør verden veldig mye enklere. Det er ikke sånn at hvis du kommer med en ny idé for e-post for eksempel, eller for videooverføring, at du må endre på alle lagene lenger nede. Du bare snakker med de lagene, og de gjør jobben for deg. Det er en del svakheter, spesielt på e-post. Det er lett å endre på innhold. Det er lett å endre på avsenderadresse. Hvis du får en mail fra statsministeren, så er det ikke sikkert det er fra statsministeren, selv om det står Erna Solberg der. Og det utnyttes de som sender spam, virus og så videre, så skjuler avsender eller bruker falsk avsender. Så vi trenger sikre protokoller, men de er ikke kommet. Og som sagt, så har mange folk sagt i over 30 år nå at om få år får vi en ny protokoll, og det har ikke skjedd. Det man i stedet for har gjort, er at man har fortsatt å bruke denne enkle SMTP-protokollen, og som har heller forsøkt å fikse sånne ting som virus og spam på andre måter. Og egentlig har man langt på vei klart, altså spam var et kjempeproblem for 10 år siden. Altså med spam så mener jeg sånne reklame-post og masse annet tull som blir sendt til deg uten at du vil ha deg. Junk mail. Og i dag er det et lite problem.
Jeg får vel kanskje et par sånne hver dag. Men vi har systemet som filtrerer de ut underveis. Så det hadde vært en fordel å ha et bedre e-post. Enkelte organisasjoner har ikke e-post for kommunikasjon. Det synes jeg er veldig rart. Det er omtrent sånn at du har et firma og sier «Nei, jeg liker ikke å snakke telefon, så vi vil ikke ha telefon». Vi er redde for å få spam på e-post, derfor ikke vi har e-post. Fordi at det blir vanskelig å kommunisere med dem. Nå har det kommet sikre e-post, digipost og sånne ting. Ideen der er at i stedet for at du får forsikringsdokumenter i posten, så får du på den digiposten. Og så må du bruke bank-ID-en for å begynne på å lese det. Jeg ser ikke helt poenget. Så har du nettbank, så har du posten med i nettbanken, så prøver jeg. Ja, altså, på en måte, så det er jo ikke så mye kommunikasjon du egentlig trenger, altså. Jeg ser nettbanken sender meldinger til meg, det står 17 uleste meldinger, så er det også nettbanken. Men det er stort sett rente opp og ned og sånne ting, så egentlig ikke angår meg. Men du kan få posten inn i nettbanken, det er sånn at det vil være noe av det samme, da. Jeg vet ikke helt hva man skulle sende på det her, altså. Er det noen av dere som bruker noe av det her? De reklamerer jo veldig for det, vet du, fordi at... Nei, det måtte være forsikringsselskapet som sender deg forsikringspapirer, men jeg synes på en måte det er greit å ha dem på papiret. Du kan legge dem inn i en mappe, så slipper du å lete dem frem. Da har du forsikring, så har du gjerne også en egen side på forsikringsselskapet. Det er akkurat det, du har en egen side på, så du går inn der i verste fall for å se på hva det er, altså. Det blir jo færre og færre brev i postkassen. Her på høyskole så går jeg innom den der... Posten min kanskje hver 14. dag. Og da oppdager jeg viktige ting som er lagt der i 14 dager. For det er så lite som går på post. Jeg har en kompis i Oslo, som er professor i Oslo, og han sier «Hvis du sender meg noe i posten, må du huske å sende meg en e-post og minne meg om det». Det kan være en reiseregning eller et eller annet sånt som du må sende i posten, en bok eller noe sånt. Nei, jeg ser ikke helt poenget med disse digipost. Det jeg har sett poenget med, det var den min side-ideen. Som de hadde. En side for alle innbyggerne. Det var en total fiasko. Men det er fordi det ligger nesten ingenting der. Men se at du kunne ha en side som heter din side, og så kunne jeg si til alle du kommuniserer med, banken og alle sammen, legg inn der. Så kunne du gå inn dit, velge forsikring, fikk du se alle dine forsikringsavtaler, sånn, med alle detaljer. Men det har ikke de fått til. Går du inn dit, så får du opplysning om barnehagesøknad, men en stund siden jeg sendte sånne, så det er ikke så aktuelt lenger, sånn. Så problemet her, det er jo det at med bruk av internett, og som du sier, du får jo egne websider for forsikringsselskapssider, så er det nesten ingen post lenger. Du trenger ikke post, men du trenger kanskje heller ikke digipost. Kontoskrifter fra bank kommer ikke lenger, sant? Og så videre. Men ideen med det skal være sikker post, da. Ok, kapittel 30, webprotokoller. Hva skjer når vi klikker på en link? Jo, da vil din browser, Internet Explorer, Firefox, Safari, Opera, hva du bruker, utføre en get-kommando. Altså for eksempel get det her, hent denne siden. Er det en side? Yes. Der har vi en entydig adresse i hele verden. Det er bare én institusjon i verden som har den adressen. En server, der ligger en fil som heter index.html. Det er ikke sikkert at det ligger en fil der. Hvis vi går inn på SAS, så står det et eller annet .asp. Det er skript. Når den siden blir hentet, eller når serveren skal hente frem den siden, så ser han, oi, en ASP-side, da må jeg kjøre det her. Og da blir den siden eksekvert, og resultatet av den kjøringen, det er en HTML-side, som vi får tilbake. For eksempel fly mellom Molde og Oslo. Så den lager SAS for oss, det er en bruk- og kastside, vi får den tilbake, lager seg ikke noe sted, neste gang kan være en kunde som skal til Bergen, han får en annen side. Navneserveren vil ta den i Molde nå og finne ut hva slags IP-adresse dette er for noe. Og den IP-adressen vil entydig identifisere den mailserveren.
Og mailserveren vil hente fram og returnere websiden, men hvis det var en sånn ASP-side, så vil den eksekvere siden, så kommer han frem til en webside som så blir returnert. Overføringsprotokollet, da HTTP, Hypertext Transmission Protocol, for å overføre HTML-sider, eller det samme med en SBAC, det er en sikker overføring, da blir han kodet, kryptografert, kryptert på hver gang, slik at ingen kan åpne og se på den posten. Så når du snakker med banken din, så har du alltid HTTPS. Hvis du holder på med Google eller Facebook, så kan du velge om du skal skrive HTTP eller HTTPS, men er det HTTPS, så er det sikkert. Og sitter du i en internettkafé eller sånne steder, så er det en stor fordel å bruke den S-en. For da kan ikke folk i like enkel grad overvåke samtalen din. Så HTTP, det er bygget opp på TCP-IP, igjen lagdeling, vi bruker det vi har. Get-kommando ber om å få den aktuelle siden, og siden er identifisert med en URL som har flere forkortelser, men Uniform Resource Locator kaller han Tim Berners-Lee. Og den identifiserer server og adressen til siden. Denne serveren, adressen til siden. Og i Visual Basic og andre spor, så er det innebygget moduler for å hente websider. Så jeg har lagt mange program som gå gjennom web, hente data fra web, katalogisere de, og så videre. Så du må ikke nødvendigvis trykke på knapper i browseren, du kan få et dataprogram som henter frem disse sidene. Her et eksempel på en fryktelig enkel webside. Dette er resultatet vi ser. Dette er view source, koden bak. Starter med HTML. Øverste del head, det er hodet på siden. Sier stort sett ditt opplysning om siden. Du kan legge inn titel her, som jeg har gjort. Eller du kan legge inn i tillegg søkeord eller andre ting. Eller opplysning om forfatter, eller når han blir laget og sånne ting. Så det er sånn generell informasjon om siden. Body er selve siden. Og her sier jeg med heading 1 type, skal du skrive example page. Slutter der. Så har du et avsnitt på en enkel side. Avslutter body, avslutter HTML. Så det er programkoden for å lage den siden. Men det som står innenfor head, det viser seg ikke på det. Nei. Det er bare informasjon. Nei, titlet vil du få ofte, hvis det var ikke plass til det her, men browseren vil putte titlet opp i her sted. Men ellers er det bare sånn hjelpeinformasjon. Ja. Vi kan si litt om e-post og chat og sms og tweet, kapittel 31 før vi gir oss. Alle de tingene her er tekstbaserte. Og det vi oppdager er at tekst er veldig effektivt. I motsetning til lyd og bilder, så er tekst veldig generelt. Tekst kan lages veldig enkelt. Det kan skannes, du kan ikke lese alt. Lyd har du problemer med, at du kan ikke skanne lyd. Du må nesten høre på hele lydopptaket fra start til slutt. Video har mye av de samme egenskapene. Du må se på hele saken for å få noen idé om hva det er for noe. Men tekst er effektivt. Så selv om vi får mer fancy ting, så er tekst, og det viser jo bruken av de her, hvor effektive de er. Vi har unike adresser. Enten e-postadresse eller telefonnummer. Telefonnummer er også unikt i verdens sammenheng, akkurat som e-postadressene. Tekst krever veldig liten bordbredde. Og en stor fordel med tekst er at det er asynkront. En ulempe med telefon er at man i begge ender må være til stede på samme tid. Så jeg ringer noen, så ringer de når det passer meg, men det er ikke sikkert det passer de at de ringer akkurat nå. Men med tekst kan jeg sende e-posten nå, for det passer meg, og så kan de lese den med time, for da passer det de. Og det er billig eller gratis. Disse her tilselskapene forsøker jo å tjene penger på SMS, og det går selvfølgelig ikke i dag. Hvorfor det? Jo, for hvis SMS var dyrt, så ville vi bruke instant messaging på PC-en, eller bruke datanettet på telefonen i stedet for telefonnettet. Så nå i dag, så er det litt interessant, hele telefonsystemet fra 1870-årene når de først kom i gang, og frem til cirka nesten år 2000, var inntjening på samtale.
Og så hadde man noen få år da man forsøkte å tjene penger på SMS. Men i dag, når du har telefonabonnement, så er samtale SMS så å si gratis. Det du betaler for noe datatrafikk. Det som er teleselskapenes problem, det er at datatrafikk også blir billigere og billigere. Og EU setter etter hvert strenge krav, blant annet på sånn roaming. Sånn. Det EU forsøker nå, er at hele Europa skal bli et teleområde. Som du er i Haugesund og ringer hjem, eller i Paris og ringer hjem, skal det koste det samme. Og datatrafikken fra Paris skal koste det samme som fra Haugesund. Det er det EU vil ha, og der gjør EU en god jobb. Altså grunnen til at vi nå kan reise til utlandet og bruke telefonen uten det koster en formue, det er nettopp fordi at EU har tvunget ned prisene fra 20-30 kroner per minutt, nå ned i 2-3 kroner per minutt. Men de skal videre ned, altså. Men ideen til EU er å lage ett nasjonalt område, så hele Europa vil bli lokaltrafikk, for å si det sånn. Og det blir billig i dag, gitt at vi har internettforbindelsen. Store fordeler, det er kjapt, det er enkelt, det kan arkiveres. Det ser jeg som en kjempefordel, sånn når bilverkstedet sender meg, nå er bilen ferdig, sant? Det vil koste sånn og sånn, så kan jeg ta opp senere og si, hva var det ville koste, sant? Det ligger der. Det kan sendes videre til andre. Kan genereres av en datamaskin. Det er jo ingen som sitter og taster de den meldingen på biblioteket eller bilverkstedet, at nå er boken kommet, nå er bilen ferdig. Når de legger inn data om bilen, trykker ferdig, blir det sendt en SMS automatisk. Og det å sende SMS for datasystem, det er enkelt. Det er veldig enkelt. Å sende e-post for datasystem er også veldig enkelt. Så det, både tweets og SMS'er og chat og det hele kan genereres av en datamaskin. Det er lite forstyrrende for mottaker, i hvert fall sammenlignet med telefon, for du er asynkron. Og du kan sende fra adressebok, gruppesending og masse andre. Så at dette er blitt en suksess, det er helt åpenbart fordi det er så effektivt. Her er et godt eksempel som vi skal ta før vi gir oss. Sykehusene, ikke minst sykehuset Molde, klager at folk ikke møter til time. Og så sier jeg, men herregud, siste gang jeg var på sykehus skulle jeg være på en kontroll, da fikk jeg en brev. Om 3 måneder skal du inn til kontroll på onsdag klokken sånn og sånn. Og står det med en liten skrift lenger nede, men du må møte tirsdag. Det skulle monteres på en eller annen sånn der føler eller et eller annet sånt greie. Ok, hva er feil? Feil 1. Siden jeg måtte møte tirsdagen, så bør tirsdagen stå foran onsdagen, og tirsdagen bør stå uthevet, sant? Det onsdagen er sekundært. Hvorfor møter ikke folk til kontoret? For folk har ikke system der de husker dette her 3 måneder frem i tid. Så hva er et godt system? Du sender en påminnelse på med SMS. Jeg vil si 2 dager i forveien. Gi oss sender opplysninger. Vi minner om timen din på tirsdag klokken sånn og sånn. Husk å ta med bla bla bla. Sånn. Viser du til brevet du sendte for en evighet siden. 2 timer i formiddagen, en ny påminnelse. Og da kan du si akkurat hvor du skal møte. Du skal møte på sykehus i 4. etasje, sant? På den og den avdelingen. Og da må du også passe på at når du kommer på sykehus, så står det skilt med samme navn på avdelingen som det stod på den SMS-en. Hva opplever du da? Jo, alle undersøkelser viser at da får du en, kanskje det er før 50-60% møte, opptatt nå 98% møte. Du bilverkstedet som gjort det samme, folk møtte ikke til de bestilte timene, så innførte de SMS-en så kom alle. Så dette er, får ikke lov å klage av sånne ting i dag. Ja, frisøren, alle, det er klart, det er sånn, det påminner seg, men det er veldig greit å ha da. Jeg pleier å legge inn på telefonen min selv sånne ting jeg skal huske. Men tannlege og frisør og alle sånne ting, det er jo mye greier at de husker det. For de har jo det i sitt system, så de kan gjøre det her uten, altså datamaskinen gjør det. Det er jo ingen frisør setter seg ned og sier, nå må vi huske på å sende en melding. Det går jo automatisk. Sant? Sykehuset i Bodø har nettopp innført det med SMS. Ja. Men det er selvfølgelig, altså, det å klage over pasienten ikke møter, men så ikke passer på pasienten, det er ikke lov, mener jeg altså. Men det kommer nå, man begynner jo å forstå det, men det har jo, teknologien har jo vært der i veldig lenge. Forutsetten er selvfølgelig at alle folk har mobiltelefon. Men så er det fine med SMS. Alle mobiltelefoner kan ta imot SMS. Så det er ikke en begrensning, det er ikke sånn at mitt abonnement tillater ikke SMS eller et eller annet sånt. Teknologien på min telefon takler ikke SMS. Alle telefoner takler SMS. Alle abonnement takler SMS. Mest av det er en Doro-telefon, men du kunne ringe med. Hva? Doro. Ja. Noen av dem kan du kunne ringe med. Ja.
Så det er nesten så å si kostnadsfritt. Sånn SMS-er. Jeg tror det koster ca. 10 øre. Når vi fikser dette her valgsystemet og jukser, sendte vi SMS-er hytt og pine. Det koster noen 100 lapper, altså. Det er mange tusen SMS-er. Det er folk som prøvde systemet. Det tar vi neste gang.